Hallo, hallo. Jeg er Vetle, og velkommen tilbake til en ny norsk ASMR-video. Det har vært noen uker siden jeg har gjort en norsk video nå, og det kommer av at det har vært litt sånne andre prioriteter nå, som en bursdagsvideo for eksempel, og forskjellig. Det har vært litt sånne spesielle typer videoer som har tatt opp litt plass. Men endelig nå, så har jeg endelig kommet tilbake, og nå er det på tide med en ny norsk ASMR-video igjen, for dere som har savnet det. Så i dag så skal vi faktisk gjøre litt healing. Skal jeg prøve å gjøre det litt roligere? Litt healing. Litt sånn healing-bevegelsestoff. Det vil faktisk komme en engelsk versjon av denne videoen nå, antageligvis i neste uke eller om to uker eller noe sånt, jeg vet ikke helt. Men rundt der. Men for nå, for denne uken, så er denne videoen kun for dere i Norge, eller kun for det norske da, rettere sagt. Jeg mener, folk som ikke er norske kan selvfølgelig se på denne videoen og nyte den hvis de vil. De er velkommen til det. Men jeg regner med at denne videoen har mest verdi for dere som forstår norsk. Så ja, så dere får på en måte den første versjonen av denne videoen. Så ja, med andre ord, dere får denne videoen før den engelske, eller før de som ikke kan norsk, da, kan du si. Ja, men ja, så jeg verdsetter alle mine følgere abonnementer og alle som er med meg, veldig mye, både norske og ikke norske. Så ja. Men først av alt, hvordan har dagen din vært? Håper den har vært bra. Håper du har hatt en bra uke så langt. Du vet, det er straks helg. Så ja, og det er jo bra. Så ja, jeg håper også du får en fin helg. Ja, ja. Jeg regner med at det har gått bra med deg, synes jeg. Ja, det er bra. Jeg håper det. Men uansett om du har gjort det eller ikke, så kan du i hvert fall senke skuldrene og slappe av litt nå. Jeg gjorde ganske mye i går, faktisk. Så jeg er litt sliten i dag, men jeg er klar for dette uansett. Så jeg bare kommer til å plukke ut litt sånn energi du ikke trenger. For kanskje har du samlet opp litt sånn energi. Bare lyst til å skru den litt her nå, ser vi. Du har kanskje samlet opp litt energi i dagen din, som ikke er nødvendig. La oss renske ut det. Og det er nå, det jeg gjør nå, er at jeg tar ut energi du ikke har behov for. Sånn, kjempebra. Skal jeg ta det litt roligere? Nå skal jeg legge til energi som er litt mer behagelig og beroligende. Føles det bedre? Ja, det er bra. Oi. Sånn. Veldig bra. Ja. Det føles bedre. Er det ok hvis jeg bare går rundt deg litt og bare gjør det rundt deg? Ikke bare her foran deg. Det går bra. Ja. Skal du bare unnskylde meg litt, så skal jeg bare gå litt rundt deg. Så, ja. Ja, ok. Jeg hadde egentlig tenkt å komme ut fra den andre siden igjen og gå ordentlig rundt deg, men det var litt trangt på det store bordet her, det store bordet ved deg her, så det er litt trangt på din høyre side, eller fra min venstre side, så jeg bare måtte komme tilbake. Unnskyld. Så ja, ok.
var det litt beroligende og hylende. Men vi er selvfølgelig ikke ferdige nå. På ingen måte. Jeg tenker at det neste vi burde gjøre for at du kan få en behagelig natt og en god nattsøvn er med pusteøvelser. Jeg tror jeg trenger det. Jeg tror du trenger det. Ja. Så pust inn og pust ut. Og vi gjør det vanlige. 4 lette åndedrag. 3 litt dypere og 2 veldig dype. Ja, bare følg min ledelse her på dette, så går det bra. Det er det første, og nå er det veldig lette, som du merker. Andre. Tredje. Og fjerde. Dette var jo veldig lette. Dette var ikke noe dyp åndedrag. Nå for de 3 neste så vil jeg at du på en måte forestiller deg at alt stress, alt av problemer, alle utfordringer du har, bare samler seg opp inn deg. Når du puster inn, og så puster du alt det ut. Og lar alt det stress og greier gå ut av kroppen. Og i stedet tillater rom, behag og gode lysefølelser. Og i stedet erstatte det, og i stedet være inni deg. La oss begynne. Og det var 3 litt dypere. Nå skal vi gjøre 2 veldig dype. Så er du klar? Så nå skal vi ta oss og puste inn. Men det er veldig viktig at vi også puster ut. Ja. Kjempebra. Og så skal vi puste inn igjen. Og puste ut. Jeg håper det var behagelig. Ja. Det var det. Kjempebra. Ok. Så bare la til litt healing da. Bare sånn. Ja. Føles det bra? Kjempebra. Alt føles bra så langt. Jeg håper det. Ja. Vet du hva? Nå som vi har gjort litt healing, før vi gjør litt mer healing, så kan vi bare prate litt. Jeg kan bare prate litt hvis du synes det er beroligende. Bare litt grann i midten av. Så jeg hadde jo bursdag forrige uke, og det var kjempebra. Jeg ser nå på 30 ballongtallene som ble blåst opp siste uke, og ballonghaien som min søster og hennes kjæreste blåste opp. Ellers har det også vært en bra uke så langt. For det meste, eller i hvert fall en greit bra uke. Det har ikke skjedd så veldig mye spesielt, annet at jeg hadde veldig mye å finne på i går, så jeg merker jeg litt så sliten i dag. Men ja, hvordan har du også gjort mye? Ja, kanskje du har drivet med mye skole, eller jobb, eller et eller annet, jeg vet ikke. Ja, det har vært mye for deg også. Ja. Men nå er det snart sommerferie, så det burde hjelpe litt, kanskje. Ja. Du vet, med sommerferie så kan vi på en måte endelig få tid til å bare slappe av og bare legge alt dette hverdagslige stresset til side. Og bare føle på rommet inni oss og alt det der. Eller hva? Spre god energi til deg. God energi. Opp. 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 Er det greit at jeg bare går litt rundt deg nå, bare sprer litt god energi rundt deg? Ja, det er bra. Sånn. Ja, kjempebra. Hei, da håper jeg at du har fått roen til å slappe av og til å bare
Nyte øyeblikket, og at dette har vært veldig beroligende for deg. Slapp av. Det er én ting igjen. Vi er ikke helt ferdige ennå. Så bare at dette bare har vært noe du kan nyte. Og bare føle på rommet og alt det gode, hilende, behagelige, gode lyset inni deg. Ja. Så. Da tenker jeg vi skal avslutte healingsopplegget i dag. Med noen beroligende og behagelige ord. Så slapp av. Nytt av det øyeblikket. Så ha en fin og god nattsøvn med gode lys og drømmer. Føl på denne behagelige, avslappende, deilige, gode roen inni deg. Og nyt denne meditative meditasjonstilstand av lys, avslappning, behag og ro. Bare nyt det, min venn. Bare nyt. Føl at du er i takt med alle de lys og gode følelsene av vennskap. Vennskap. Glede, glede. Avslappning og ro. Sånn at du kan få en god nattsøvn. Og en skikkelig, skikkelig avslappende og behagelig dag i morgen. En idyllisk og god behagelig dag. En idyllisk og god behagelig dag. Min venn, min venn. Ok. Jeg tror det er nok for i dag. Jeg håper at jeg kunne hjelpe deg med å sove. Jeg håper jeg kunne hjelpe dem å få en god natts søvn, og jeg håper dette brakte seg noen minutter med ro og velbehag inn i dagen din. Og hvis du trenger mer nå, at du trenger litt mer ro og velbehag, så føler jeg at dette er den typen video, eller den typen greie, som du kan spille på nytt. Så ta det fra starten og spille på nytt. Gjør det så mange ganger du trenger for å få sove. Og bare la healingprosessen gå sin gang. Så føl på ro og velbehag. Min venn, tusen takk. Ønsker deg alt det beste.